Jeg heter Magnus Nord, og jeg dyslektiker. Jeg har aldri vært så glad i å lese bøker. Men i dagens samfunn så må man jo rett og slett gjøre det. Derfor har jeg vært veldig takknemlig for at det har funnet et tilbud om lydbøker. Men dessverre så er det ofte sånn at den teksten jeg skal lese, den finnes ikke på en lydbok. Og da er det jo en veldig god nyhet at det finnes noe som heter for talesyntese eller syntetisk tale. La oss starte med gratis talesynteser. Nå har jeg gått inn i online-versjonen av Word gjennom å logge meg gjennom Office 365, og da skal jeg vise dere engasjerende leser, som er den talesyntesen som du snart får tak i så godt som alle Microsoft-verktøy. Og grunnen til at jeg begynner med den er fordi at dette er verktøy som de fleste norske elever og lærere har tilgang til i sin hverdag. La oss ta en titt på hvordan dette fungerer. Jeg går på skillekortet visning. Da kommer fram knappen som heter engasjerende leser. Så trykker jeg på den, og så kommer jeg inn i et visningsvindu for tekst. Nederst på midten her så har jeg muligheten til å trykke på play for å få denne teksten lest opp. Velkommen til Norges mest populære bok i forhold til studenter som gjennomfører. Det første jeg vil si er at noen av dere ser kanskje ut, denne var rar, en sånn mekanisk stemme. Jeg har faktisk gjort en sånn kost-nytte-analyse i forhold til meg selv. Altså, hva ville jeg vært uten dette verktøyet? Og jeg har endt opp med å tenke at dette verktøyet, dette er så verdifullt som meg, så jeg hører rett og slett ikke etter verktøyet at det er en syntetisk stemme. Og den kost-nytte-vurderingen tror jeg er veldig lurt for alle som skal begynne å bruke dette her og tenke dette her, slik at man ikke blir hengende opp i at den høres litt rar ut til å begynne med. Hvis det går for fort eller for sakte, så har vi muligheter til å gå ned i midten her, og velge for eksempel saktere, halv hastighet. Gjennomfører. Ønsker du å øke din digital? Eller motsatt, hvis du synes dette går alt for sakte, så kan du øke hastigheten. Digital kompetanse, men føler du har alt for travel hver dag. Da kan dette studiet være noe for deg. På den måten så tilpasser du behovet til den enkelte. Og jeg tror ikke det er nødvendigvis bare elever med lese- og skrivevansker som har nytte av en sånn type talesyntese. Jeg tror det er veldig lurt for de fleste å ta et skritt bakover når de har produsert en tekst, og få teksten lest opp, så man får en liten distanse fra å høre hva som blir sagt. Liksom å sette seg inn i et ørneperspektiv i den ene teksten man har produsert. Når vi først er inne i engasjerende leser, så vil jeg gjerne vise noen annen funksjonalitet den har. Noe som jeg som dyslektiker ofte har problemer med, det er når jeg skifter linje. Og da er det at jeg rett og slett bommer på linja, går en linje opp eller linje ned. Da har vi, hvis vi går på denne boka i engasjerende leser online i Word, så har vi den som heter linjefokus. Så kan jeg slå på lignende fokus mens jeg leser. Nei, vi får en ny person som kommunikasjonsteknologi, er det nettopp jeg kan bli som har ufolig løst på. Og på den måten så følger jeg bare det jeg skal lese. Kan være nyttig for en del som har problemer med å lese. De som trenger oppdelelser i stavelser har vi også en løsning på. Hvis jeg trykker her på disse bokstavene A, så kan man velge forskjellige tekster. Hvis jeg går på tryllestaven, så har vi muligheten til å dele opp i stavelser. Og fordi det er mange lærere som ser denne filmen, så velger jeg også å vise at her kan man slå på substantiv, lilla, verb, rød, adjektiv, grønn og så videre. Og så vil jeg vise en siste ting, det er hvis du går på denne boka her, så kan du velge å oversette til andre språk. For eksempel ett og ett ord, jeg trykker på dokumenter, og her får jeg nå opp teksten på engelsk, og jaggu så leser den ikke den også på engelsk for oss. Welcome to Norway's most popular MOOC, compared to students who are conducting. Og på den måten så blir det oversatt til alle mulige språk, og teksten leses opp på mange forskjellige språk. Engasjerende leser finner du også i nettleseren til Microsoft, nemlig Edge. Da er det rett og slett så enkelt at du går inn i en nettleser på teksten, og så høyreklikker du, og så velger du Les høyt. IKT MOOC innføring i IKT.
Legg merke til at oppe til høyre så får du en sånt kontrollpanel der du kan velge play, pause. Her kan man velge forskjellige typer stemmer, men her er det automatisk tilpasset språk. Du finner engasjerende leser også i skrivebordsversjonen av Word. Det finner du ved å gå på se gjennom. Og så går du til der det står les høyt med denne store A-en. Velkommen til Norges mest populære MOOC. Den har også kommet til skrivebordsversjonen av Outlook, slik at du kan få lest e-posten dine høyt. Her ligger den under skillekortet hjem, og så går du bort helt til høyre og trykker på les høyt. Engasjerende leser kan nå også lese opp teksten i dine e-poster. Du har også Office Lens-appen, som du kan ta bilder av et ark og få arket lest opp. Velkommen til Norges mest populære MOOC i forhold til... Den kommer vi tilbake til senere i denne modulen. I den neste filmen skal vi se på mange andre gratis- og betalingstalesynteser som er tilgjengelige på det norske markedet.